Dette har jeg gledet meg til. I dag er det en ung mann som heter Morten, som skal bli ny her på Ski Storsenter. Perfekt start på uka, for å si det sånn. Nå skal vi rundt i butikkene og finne klær og tilbehør som Morten skal få. Helt fantastisk. Fått masse gode tips og råd og nye klær, ikke minst. Det har vært helt perfekt. Jeg har fått veldig mange gode tips med kombinasjoner av klær og alt sammen passet perfekt med en gang. Det var nydelig. Nå blir kjæresten glad for jeg kom hjem.